Ja, forbundsleder, delegater, gjester, kjære venner. Jeg vil starte med å rette en takk til landsmøtet for interessen for prosjekt Forbundsalliansen og måten dere viser det på ved å invitere meg hit. Og jeg vil også benytte anledningen til å takke alle dere i Postkom, både sentralt og tillitsvalgte i kretser og andre steder som har bidratt i prosjektet så langt. Det har vært mange, og dere har så langt gjort en fabelaktig jobb. Her også, må jeg da legge til. Takk for det. Tidsmessig så har prosjekt Forbundsalliansen nå passert litt mer enn halvgått løp. Fra de første rundene med prosjektbeskrivelse og fram til i dag har det gått nesten halvannet år. Men planene, de forteller at det er cirka 10 måneders arbeid igjen før en sammenslutning mellom Postkom, Norsk Arbeidsmannsforbund, Norsk Transportarbeiderforbund og Industri Energi kan være en realitet. Det er god stemning i prosjektet. De fleste mener at dette kan gå veien. Men vi er ikke der ennå. Det er for tidlig å tenke at vi nærmer oss målstreken. Etter at Johan Olav Koss vant sin tredje skøytedistanse under OL på Lillehammer, den seige 10 000 meteren, dere husker den, da ble han spurt om hva han tenkte. Godt sliten ved halvgått distanse. Hva tenkte du da, Johan? Omtrent sånn som der vi er nå. Han svarte noe sånt som, begynner du å tenke på mål, så går det dårlig. Nei, jeg konsentrerte meg om hvert nye skøyteskjær, om å gjøre hvert skritt framover helt riktig. Og det skal vi huske på i den prosessen som vi står midt oppi. Vi er ikke der ennå. Forbundsalliansens neste skritt er høringa. 20. september sender forbundene brev til alle sine organisasjonsledd. Da får tillitsvalgte og medlemmer mulighet til å si sitt om forslagene fra arbeidsgruppene. Arbeidsgruppene har utredet vedtekter, handlingsprogram, økonomi og kontingent, fagblad og framtidige forbundslokaler. Og som de fleste sikkert har hørt rundt omkring, uenighetene har ikke vært mange, uenighetene har ikke vært store. Høringa er en avgjørende del av prosessen mot sammenslutning. Høringa, den skal bekrefte at den modellen for et nytt samlet forbund som velges i juni 2013, den har blitt utviklet i et bredt fellesskap. Det kunne ha blitt mye papir, derfor prøver vi å forenkle og popularisere. Vi lager til høringa et magasin som ligger ved alle 131.000 fagblad som vil gå ut i neste månedsskifte. Vi lager sammendrag med hovedpunkter, og vi gjør alle utredninger tilgjengelige på internett. Høringa, den vil gi oss forbedringer. Men den breie prosessen vil også forankre ideer, justere forestillinger, oppklare misforståelser og skape oppslutning. Det er ikke en tilfeldig sideeffekt, dette her. Det er et mål i seg selv. Ikke minst for Postkoms del er denne siden ved høringsprosessen viktig. Etter planene skal dere i april neste år gjennomføre en uravstemning om sammenslåingen. Da vil en godt gjennomført høringsprosess være et uvurderlig grunnlag. I prosjekt Forbundsalliansen
så går det en grense mellom sentrale og lokale eller regionale ledd. Når forbundene slår seg sammen, det de sentrale leddene som vi opplever den organisatoriske forandringen i første rekke. Sammenslåing sentralt, utvikling lokalt, det mange som har hørt. Det det heter i prosjektbeskrivelsen, som har vært veivise for oss nå i drøyt et år. Planen at forbundene slår seg sammen med ett sett vedtekter, ett handlingsprogram og en økonomi. Dagens kretser lever videre i samme organisatoriske form, og medlemmene vil forholde seg til samme plass og kretstillitsvalgte som i dag. Tilsvarende blir det for avdelingen i Arbeidsmannsforbundet og Industri, Energi og foreningene, som det heter, i transport. Jeg skal komme mer tilbake til fremtiden for lokalapparatet. Det gode grunner for akkurat denne strategien. For det første har vi det faktum at det ulike oppfatninger. Oppfatninger som hviler på ulike tradisjoner. For mange i Transportarbeiderforbundet har det stor betydning at deres fagforeninger fortsetter som før i et nytt forbund. For det annet de lokale eller regionale leddene ganske ulike. Industrienergi har for eksempel ikke noe organisasjonsledd på fylkes- eller regionnivå. De har avdelinger lokalt eller i bedriftene. Arbeidsmannsforbundet har avdelingskontorer, 9 i alt, utover landet. De som jobber her ansatt i forbundet sentralt, men får mye av økonomien sin styrt av det regionale avdelingsstyret som de har nær seg. I transport det 20 fagforeninger på fylkesnivå. Dette selvstendige enheter som velger og lønner sine ledere selv. Disse forskjellene tilsier at samarbeid, heller enn sammenslåing, en god løsning i dag. Men det alt? Skal vi si oss fornøyd med det? La meg bruke anledningen til å dvele litt ved akkurat det. I dag de 4 forbundene 131 000 medlemmer. Det mye. Det ligger politisk styrke i et slikt tal. Når sammenslutningen, forbundsalliansen, omtales, dreier det seg ofte om denne tyngden. Men som dere vet, så handler slagkraft om mer enn tall og størrelse. Den varige styrken i en organisasjon resultat av aktiviteten der medlemmene befinner seg. Også her peker samarbeidet innen forbundsalliansen mot nye muligheter, mot mer aktivitet, mot mer styrke. Parallelt med at det på sentralt hold utredet, det utover i forbundene diskutert, og mellom forbundene det utover landet etablert et regionalt samarbeid. Denne involveringen i utviklingen av et nytt samlet forbund helt avgjørende. Ikke først for å skape, først og fremst for å skape nye organisatoriske løsninger, men for å lære hverandre å kjenne. Gjennom møtene har myter og forestillinger fordampet og blitt erstattet med kunnskap om og kjennskap til hverandre. Forskjellene der, men som vi alle erfarer etter å ha blitt bedre kjent, det mer som forener enn som skiller. Av rent praktiske grunner valgte vi å følge Arbeidsmannsforbundets indeling når samarbeidet regionalt ble dratt i gang. Det har fungert godt, ikke problemfritt, men godt. Framdriften forskjellig, men samarbeidet utvilsomt i god utvikling. Samarbeidet i Rogaland og Agder til å bli imponert av. I forbindelse med den kommende høringen legger de opp til styrekonferanser, sentral konferanse i Stavanger for 150 tillitsvalgte og kveldsmøter i Kristiansand og Haugesund. Dette å jobbe seg sammen, ansikt til ansikt, møte for møte, skritt for skritt. Den parallelle regionale diskusjon som pågår ute
knytter delene i forbundet tettere sammen. Men selv om dette samarbeidet godt, det sagt lenge at det kan ikke bli noen regionale enheter, i hvert fall ikke før et nytt forbund stiftet i juni 2013. Medlemstall en sentral faktor når vi ser på mulige organisatoriske løsninger, også i regionene. Ser vi på dette medlemstallet, ser det ut som fordelingen av befolkningen i landet for øvrig, som helhet. Det mest i Oslo-området og Rogaland, tynnest i de tre nordligste fylkene. I dette opplagte faktum så ligger et viktig poeng. Når vi, sett fra Oslo eller Stavanger, skal bedømme hva et samlet forbund kan gi oss, så kan vi ikke tillate oss å bare tenke på vår umiddelbare nærhet. Forbundet en helhet. Medlemmer over hele landet skal sikres et samlet og sterkt forbund. Vi skal ikke bare vurdere hva som godt her vi Vi må også ta inn i vurderingen hvilke muligheter et samlet forbund gir fagforeningskamerater andre steder i landet. Skitt i Norge, leve Toten, det gjelder ikke her. De fleste kretsene i Postkom favner i dag noe over, noe under 1000 yrkesaktive medlemmer. Mange steder det omtrent som i transport. Det stort sett mindre enn i arbeidsmannsforbundet, vesentlig mindre enn i industrienergi. Og dere vet hva et begrenset medlemstal betyr for felles aktiviteter lokalt. Kurs og møter krever mobilisering, og med få mulige deltagere kan det bli lange reiseveier. Det kan bli avlysninger, eller deltagertall på grensen av det som greit. Med 4-5 ganger så mange medlemmer innen samme område blir det faktisk nye muligheter. For kurs og møter, ja, men også for felles utspill i viktige lokalpolitiske saker, fra veistandard og trasévalg til lokalisering av næringsbygg og lærlingeplasser, for å nevne noe, og rekrutteringsarbeidet. Et samlet forbund vil dekke over 80 ulike tariffområder, og det forteller om mange ulike yrkesgrupper. Og da må jeg stoppe og legge til, og den største enkeltgruppa innen et sånt forbund, det blir de postansatte. Så den som minst betraktet som forbund, størst når vi kommer innenfor det nye. Mange av disse yrkesgruppene med forskjellige arbeidsgivere vil ha samme arbeidssted. Det som før var delt på 4 forbund, vil være samlet i en allianse som kanskje befinner seg på samme arbeidssted i mange sammenhenger. Og da må vi spørre oss, hva slags potensiale ligger det her? I dag jobben som gjøres ute i landet delt på 4. Det vil også i fremtiden være en betydelig arbeidsdeling mellom fagforeninger, avdelinger og kretsene i Postkom. Likevel, mange av de sakene det jobbes med har klare fellestrekk. For eksempel sakene etter arbeidsmiljøloven, oppsigelser og avsked, arbeidstidsdiskusjonene, virksomhetsoverdragelsene, vikarer og midlertidig. Regelverket mye av det samme, og ofte faktisk helt det samme. Det åpenbart at en utvikling mot tettere samarbeid inneholder muligheter for å lære av hverandre, bli bedre og bli viktigere til medlemmenes beste. Muligheten der. Men prosjekt Forbundsalliansen ser mot den mulige sammenslutningen i juni 2013, og frem til det så står altså ikke lokale organisatoriske endringer som et mål. Sånn må det være. Det vil likevel være feil å si at dagens organisasjonsmodell låst for alltid. Så la oss se for oss noen muligheter. Arbeidsmannsforbundet har 9 avdelingskontorer utover landet. Kanskje ikke den geografiske avgrensningen den mest hensiktsmessige for et samlet forbund. Det lar vi ligge i denne omgang.
Avdelingskontorer med ansatte kan bli servicekontorer for et samlet forbund. Dette kan bli forbundets representasjon utover landet. Det kan korte veien for medlemmene til forbundet. Kanskje skal for eksempel vervearbeidet organiseres gjennom et slikt regionkontor. Men det er ikke sikkert at arbeidsmannsforbundets medlemmer uten videre vil se seg tjent med en sånn løsning. Det må vi ta inn over oss. De kan nemlig oppleve å måtte dele en ressurs de tidligere hadde med mange andre. Et regionskontor må ikke nødvendigvis være forbundets ledd. Kanskje er det kretsenes, fagforeningenes og avdelingenes felles administrative enhet i regionen, som organiserer kurs, koordinerer møteaktivitet og så videre, og som er underlagt et styre med representanter fra de forskjellige. Det er også mulig å tenke seg en kombinasjon, noe i tråd med det som i dag finnes i Arbeidsmannsforbundet. Her er distriktskontorets personell ansatt i forbundet sentralt, men det er det lokale styret som har hånd om driftsbudsjett og den regionale politikken. La vi regionkontoret ligge, kan vi se på Industrienergis forum. Industrienergis forum er etablert noen steder i landet. Det er, som navnet forteller, en møteplass, ikke et vedtaksførende organ. Her møtes avdelingene innenfor industrienergi for å diskutere felles saker. Tilsvarende bør enkelt kunne realiseres innen forbundsalliansen, hvis vi ønsker det. Det vil grovt sett være en videreføring av det regionale samarbeidet som vi nå begynner å bli fortrolige med. Kanskje er det her det er klokt å starte den framtidige organiseringen. I øyeblikket ligger dagens kretser og andre regionale ledd fast. Men hvor lenge er det naturlige oppfølgingsspørsmålet som dere helt sikkert stiller dere? Svaret på dette spørsmålet ligger i den prosessen dere selv driver fram gjennom det regionale samarbeidet. Der regionale ledd selv peker ut retning for en framtidig organisering, og finner det riktig med for eksempel samlokalisering, kanskje etter hvert med felles organisatoriske løsninger, også sammenslåinger, bør faktisk dette kunne vinne fram. Umiddelbart kan dette høres ut som en invitt til et organisatorisk kaos, men det er det slett ikke. Det er en innfallsvinkel for å skape en organisasjon som blir preget av dagens regionale ledd. Det er også et forsøk på å ta konsekvensen av at det innen det nye forbundet vil være store geografiske skjevheter i medlemstall. I et begrenset område som Oslo Akershus kan det bli 16 000 medlemmer, mens i det vidstrakte Troms og Finnmark kan bli 4 000. Og da må det ikke være det samme organisatoriske mønstret overalt. Geografi, historie og opplevelsen av fellesskap må også få prege den organisatoriske utviklingen. Dette er pragmatisk. Det er som en kineser ville sagt det, å krysse elva ved å føle seg fram på steinene. Selvfølgelig må sentrale ledd i forbundet inn i en sånn utvikling. I enhver geografisk spredd organisasjon ligger det alltid en spenning mellom det sentrale og det lokale. De organisatoriske behovene kan være forskjellige. Ønske om koordinering og styring går ikke alltid i tospann med lokale ønsker om selvstendighet og tilpasning. Slik vil det også være her. Styring kan bli nødvendig, men i en periode vil koordinering og rådslaging bli viktigere. Forbundet sentralt kan tilrettelegge og påvirke, men jo mer aktive dagens kretser, fagforeninger og avdelinger er i arbeidet, og jo mer av styringen de tiltar seg, jo bedre kan det samlede resultat bli. Og desto større blir oppslutningen og forankringen som et hvert nytt forbund trenger. Gjennom lokalt initiativ og samarbeid, parra med helhetssyn, samordning og nennsom styring, vil vi også utover landet se et sterkt og slagkraftig forbund.
Et forbund som til medlemmenes beste drar nytten av et stort fellesskap. Den framtidige lokale organiseringen, den ligger altså nå lenge fram. Akkurat nå skal vi fortsette det gode samarbeidet og gjøre som Jon Olav Koss sa, konsentrere oss om det neste skøyteskjæret. Med dette så ønsker jeg landsmøtet lykke til videre I sitt arbeid, og så ønsker jeg alle dere lykke til videre I forbundsallianse sammenheng når dere kommer hjem. Takk. Da det opp til dere å dele de tankene dere har gjort dere, enten ut fra det arbeidet som dere har deltatt I eller lyttet til underveis, eller noe av det som Bjørn har delt med oss nå. Da ordet fritt. Første ser Erling. Så bare rekk en hånd eller en finger I været, og skal jeg prøve å nikke til dere etter hvert som jeg ser at dere ber om ordet. Bjørn, forbundsledelse, landsmøte. Det ble litt spontant. Jeg har jobbet en del år I posten. Jeg begynner å bli gammel. Jeg husker da jeg ble tillitsvalgt på 90-tallet, så var vi to LO-forbund I posten. NPF og DNP. Og vi ble I postkom. Jeg var I utgangspunktet skeptisk til det. Jeg var I NPF. Det var de jeg var glad I. Det var der jeg var. Jeg ser etterpå at det var det eneste riktige. Så ble vi et LO-forbund I posten. Så har det skjedd en utvikling. Vi blitt et konsern. Bedriften kjøper opp mange selskaper. Jeg tror vi 16 forskjellige fagforeninger nå I vårt konsern. Det mulig jeg bommer. Det mulig det flere. Noen av de ikke LO-forbund, og noen av de vil vi ikke kalle fagforeninger engang. Men vi har tross alt flere LO-forbund nå I vår bedrift. Jeg ser det veldig godt. Jeg I logistikk, transport, terminaler. Vi har gamle nettlast med Jernbaneforbundet, som nå heter Bring Line Over. Jernbaneforbundet og Transportarbeiderforbundet. Vi har andre, også uten tariffer. Vi har selskaper inne I bedriften hvor vi ikke overenskomster. Jeg var skeptisk til forbund 1-prosessen. Da jeg kom inn I det, så ble jeg veldig for. Jeg ble egentlig trist da dette gikk galt. Jeg tror når jeg ser I hverdagen vår nå, hvordan vi har forskjellige tariffavtaler, hvordan arbeidsgiver faktisk kan drive tariffhopping, så tror jeg dette her eneste riktige vei å gå. Jeg la merke til det forbundsleder fra Arbeidsmannsforbundet sa om et forbundsløst LO. Jeg synes jo kanskje det en litt spennende tanke. Og så det mye rundt det jeg ikke har tenkt på, og mange store utfordringer rundt det. Det klart som tillitsvalgt I postkom I dag, så tenker jeg jo litt på meg. Skal vi slå sammen? Det plass til meg da? Kommer det noen andre og dytter ut meg? Men det jo ikke sånn jeg som tillitsvalg kan tenke. Jeg må jo tenke på det jeg tror best, fordi vi der for. Vi opplever det daglig I bedriften nå, ikke bare med tariffavtaler, eller transport og anbud og sånne ting. Jeg snakket med en ute I pausen, og Lise Kristine som sitter her. Vi har jo mer og mer at vi flytter sammen. Vi samlokaliseres. Vi sitter og gjør de samme jobbene I det samme rommet, men vi tilsatt I forskjellige juridiske selskaper med forskjellige tariffavtaler og med forskjellige fagforeninger. Så jeg så gammel at jeg snart skal få seniordager, ja. Men de som I handel og kontor eller andre steder, de har kanskje ikke det. Vi har mulighet til fleksitid, men det har ikke andre, og vi sitter sammen. En dag kan du gå til legen uten å få trekt I lønn, mens jeg får kanskje ikke lov å gjøre det I arbeidstida.
Og så sitter vi ved siden av hverandre og egentlig gjør det samme arbeidet og kollegaer. Jeg tror det blir innmari mange utfordringer. Jeg tror det en prosess som blir tung og som kan bli vanskelig for oss som tillitsvalgte. Men jeg rimelig sikker på at dette her en rett vei å gå. Jeg tror det vil bli tungt og bli slitsomt, og vi må jo bare se det i øynene, at selv om vi skulle få til dette her, så vil vi jo ikke få like tariffavtaler. Men hvis vi har ett forbund som samler seg, så kan man i hvert fall bli enige om strategiene når man går ut i nye tariffavtaler og skal endre, komme innspill til overenskomstene, så kan vi i hvert fall samordne oss og på en måte ha en lik politikk. Så jeg håper virkelig dette går. Jeg savner faktisk noen forbund nå, ja. Jeg gjør det. Og jeg kunne ønske vi ble flere, og at dette her ett skritt i riktig retning. Og jeg ønsker dere lykke til, og dere har i hvert fall min drahjelp i forhold til dette. Takk. Takk til Erling. Dere andre gjør meg litt nervøs. Jeg har ikke sett en hånd, jeg har ikke sett en finger i været. Så Terje nå. Og mens Terje har ordet, så må dere tenke på, hvis jeg skulle trekke sammen det Erling sa, så hørte jeg noe sånt som at dette er den eneste riktige veien å gå. Jeg har ingenting imot at vi kan samle oss om det ståstedet, men vi skal gjøre en jobb, og vi må dele tankene med hverandre. Så først Terje, så fortsetter vi deretter. Okay. Bjørn, forbundsleder, landsmøte. Jeg vel den som i landsstyresammenheng har ikke helt bifalt denne her sammenslåingen. Det er litt fordi at jeg er ikke helt trygg på om dette er det beste for medlemmer. Jeg kan bli trygg. Jeg kan bli tryggere. Jeg blir litt tryggere når jeg hører Bjørn sier i dag om at det skal være en utvikling lokalt. Og da sier han det som jeg har bedt om en stund. At noen må si det at ja, vi vil ikke være lokalt ute som i dag, som jeg tror mange ser for seg. Og da er det som blir problemet, eller kanskje blir utfordringen, det er det at tillitsmannskorpset blir mindre. Altså det er ikke, i den nye så vil det ikke være plass til alle, samtidig som vi snakker om ungdommen, og ungdommen skal frem. Og de færre plasser det blir å kjempe om, de færre blir det å slippe, de færre slipper ungdommene inn. Så det ligger litt der, og så må jeg hørte på her forrige dagen at, jeg vet ikke om det korrekt, men industri og energi har vel et tilsettingsstopp i forhold til fast ansatte. I påvente av det som skjer. Stemmer det? Alle, ja. Og det synes jeg er veldig bra. Det synes jeg var veldig positivt å få bekreftet og høre. For der også vil det være en bremsesko videre frem i tiden. For hvis ikke man starter den ansettelsestoppen i dag, og la seg vi tilsette fremover, og så skal vi prøve å få ungdommen inn. Da vil det gå 15 år i fremtiden før ungdommene kommer til, og da er de ungdommene for gamle som er med i dag. Så mener jeg, Bjørn, du snakket om at de ansatte skal være det nye forbundets virke ute i distriktet, i fremtiden. Og jeg håper fortsatt at
vi skal være valgte på demokratisk vis videre fremgjørende. Jeg er nå heldigvis i den alder at når dette her er på plass, vet jeg, så jeg er kanskje moden for utskiftning. Jeg har jo lyst til å være med. Jeg har lyst til å være med i det nye forbundet, selv om jeg her står og sier jeg er litt skeptisk, så håper jeg at jeg også kan bli med på det. Men akkurat i dag, dessverre, jeg er skeptisk, fordi at jeg vet ikke hva som skjer ute i det lokale. Utvikling lokalt, den er grei nok den, men den blir nok mest trolig sentralt avgjort, hvordan vi skal være ute lokalt. Ja, jeg tror ikke jeg, ja. Og så vil jeg inn på det med størrelsen. Jo, hvis det er størrelsen, hvis det har størrelsen betydning, da får vi makt. Men får vi større makt med 131.000 medlemmer eller 900.000 medlemmer? Det må være spørsmålet. For når vi får 900.000 medlemmer med oss, så skulle vi ha større makt gjennom der enn å være på 131.000. Så jeg er litt redd for LO sin fremtid, der vi sitter nå med flere store forbund som føler seg sterke nok alene. Jeg må nesten... Jeg er enig med arbeidsmannen, et forbundsfritt LO. Jeg har vært for det tidligere, og jeg er ikke fremmed for det i dag heller. Selv om vi skal så oss sammen i et større forbund. Medlemstallet er viktig. Men jeg tror medlemstallet også er viktig i forbindelse med hver enkelt bransje, hver enkelt fagområde. Det hjelper ikke å være mange i et forbund hvis ikke det er mange som er organisert under den tariffavtalen man forhandler om. For det er der styrken kommer til å ligge. Da tror jeg sier takk. Takk til det, Terje. Da har jeg sett Judith og deretter Lars. Hei, venner. For 30 kilo siden, så, og noen kosse lå i bleia, så gikk jeg også på skøyter. Men problemstillingen som jeg hadde i Eggesvika, det var at det var kun fjellvatten å gå på. Og for å si det sånn, tankene var ikke på neste skøyteskjær, det lå i om isen var trøgg. Og jeg tror at vi er i en fase nå der vi faktisk må sikre oss at isen er trøgg. Skal vi få medlemmene våre til å gjøre rett beslutning, og ikke en beslutning for en fremtid som de ikke helt har klart for seg, så må vi gjøre en grundig jobb ute. Og jeg håper at isen han blir tjukk, altså. Så vi skal fære hjem og brette opp armene og sørge for det. Takk. Da er det Lars som får ordet, deretter Tove. Ja, Bjørn Ått Kristian, landsmøte. Det er tydelig at tida gjør noe med oss. I likhet med Erling, så var jeg jo skeptisk på 90-tallet. Ble enig i løpet av siste året. Forbund 1, der var ikke skepsisen så stor, så der ble enigheten kom fort fram. Men den sammenslutningen vi jobber for nå, den har jeg stor tro på og har hatt det siden vi startet. Men vi står foran noen utfordringer, og mye ryddes jo bort sentralt. Men de er sikkert der også, og vi merker dem også lokalt. Vi er fire forskjellige, nå har ikke vi noe særlig erfaring med IE enda lokalt. Men vi har noen erfaringer allerede som vanskeliggjør
framdrifta godt nok og med en stor nok deltagelse. Og det jeg tenker på, det den muligheten vi har til å stille for hverandre med hensyn til å møte på møter, samlinger og sånne ting, for vi har forskjellig praksis. Postkom, vi jobber stort sett mandag til fredag med sånne ting. De andre forbundene, de jobber stort sett i helger. Allerede der møter vi noen utfordringer som vi må finne løsninger på, og det tror jeg vi gjør. Men jeg tror det viktig å være obs på sånne småting også, for de kan ligge der og ulme helt til vi kommet langt i prosessen. Og så tror jeg en ting som kanskje det viktigste av alt, og det å få fram uenigheten. Vi kan altså ikke sitte nå og tro at Postkom 100% samstemt. Selv om alle enige, så tror jeg viktig at alle kommer med sine innspill om hva som kan være problemområdet, sånn at vi får rydda dem. Hvis ikke, så kan det påvirke uravsendinga vår, og selv om jeg veldig tilhenger, så kan det være folk som det motsatte, og dermed så kan de dukke opp i ganske stort antall uten at vi vet at de der. Så det tror jeg en innstendig bønn til alle oss som her, med alle de andre tillitsvalgte vi har rundt oss i kretsa, få fram uenigheter. Og så har jeg en stor bønn til slutt. Og det går til hele landsmøtet, men især dem som arrangerer. Vi bør vel synge litt vel? Takk. Takk til Lars, da var det Tove og Gaute deretter. Helt enig med Lars, jeg også savner sangen litt. Landsmøte, forbundsleder Bjørn. Lars, du tok litt poenget mitt da, men jeg skal være veldig kort. Jeg var ikke like entusiastisk den gangen her. Jeg var ikke det. Men vi har ikke noe valg. Vi har en plikt til å bygge en sterk fagbevegelse inn i fremtiden. Det har vi. Det må vi gjøre. Og det klarer vi kun med et godt samarbeid mellom de fire forbundene og god involvering ut. Og så er det med å få opp uenighetene tidlig i prosessen. Det skal jeg reise hjem og gjøre sammen med mine tillitsvalgte. Jeg med. Takk til Tove, Gaute nå og Morten deretter. Landsmøte, forbundsleder Bjørn. Først så vil jeg si en takk til Bjørn. Altså. Jeg synes den jobben som har blitt gjort til nå så grundig og så bra. Og den prosessen gir meg ordentlig tro på dette prosjektet. For 5 år siden så ble jeg tillitsvalgt, og da var det omtrent da når det havarerte forbund 1. Og siden så har jeg ventet på at vi skulle starte opp igjen. Men jeg hadde ikke trodd at når det først startet opp skulle ha en så fin prosess. Altså. Til det som Terje sa om ungdommen og ungdommens plass i det nye forbundet, så skal det være et stiftelsesårsmøte neste år. Og da det Postkom sine representanter sitt ansvar å stemme fram ungdommen i det nye forbundet, sånn at den har noe å bygge på, noe som varer mer enn 5-10 år. Ellers må jeg jo si at dette er en veldig spennende prosjekt. Og jeg ser veldig den regionale måten vi skal bygge og jobbe på nå, gir masse muligheter ute i distriktene for å lage de lokale løsningene. Noe som gjør at vi kan få spissa veldig mye. Så jeg håper at vi får lov til å jobbe lenge med de lokale løsningene etter at det sentralt på plass, sånn at vi får, før de begynner å strømlinjeformede. At vi får noen år på oss før en strømlinjeformede etterpå. Takk. Takk til deg, Gaute. Morten, og deretter Arnfinn. Og Kristian og Bjørn, landsmøte. Jeg vil åpne med en aldri så liten bekymring. Og det med bakgrunn i at Postkom jo valgte å omorganisere kretsene sine for kort tid tilbake, der Østfold ble innlemmet i Oslo Akershus.
Og i forbindelse med Forbund 1-alliansen og arbeidet der, så registrerer jeg at vi har en grei prosess med de andre forbundene i Oslo og Akershus. Men fordi industrienergi, arbeidsmann og transport har en annen organisering rundt Oslofjorden enn hva Postkom har, så kommer vi ikke i inngrep, vi kommer ikke i dialog i den ønsket grad i Østfold som jeg hadde ønsket. Så det er en liten bekymring. Og så er det en annen liten bekymring. Den er nok større blant medlemmene enn hos meg, men jeg velger nå likevel å bringe det opp. Problemet var ikke så stort før IE kom inn, i og for seg, men allikevel. Postkom går nå inn med atskillige millioner i denne alliansen på bok. Det er nå det ene. Det andre er at vi har hytteverdier for hver 700 millioner kroner, som også går inn i alliansen. Så vet vi at dette medlemstilbudet det er organisert annerledes i de andre forbundene. Der det er bedriftene, de lokale fagforeningene, som i stor grad drifter dette, og ikke som i Postkom. Så jeg forventer at det i høringsdokumentene også blir redegjort for hvordan hyttedriften skal kunne organiseres i et fremtidig storforbund, for det er medlemmene veldig opptatt av. Takk. Takk til Morten. Da var det Arnfinn som var neste, og deretter er Viktor. Bjørn, forbundsleder, landsmøte. Vi startet i går med Queendom. Vi har hatt hilsningstaler og innlegg fra gjester. Og det er noe sympatisk med noe av det som har kommet fram. I Nigeria så omtaler man eldre som onkel og tante. Internasjonale gjester sier brothers and sisters. Vi sier gjerne i fagforeningssammenheng kamerater. Familie velger man ikke. Men det er blodsbånd. Kamerater velger man. Jeg har lyst til at vi skal, i den sammenhengen her skal trekke dette litt sammen. Vi er faktisk en stor familie i fagforeningsarbeidet og det engasjementet vi har. Når det gjelder sammenslåing av fagforbund, jeg kan ikke nok om dette. Og det jeg vet det er at i Postkom så skal vi fram mot en uravstemning som faktisk vil være bestemmende for om dette kan bli noe av eller ikke. I utgangspunktet så ja, jeg kan ikke nok. Jeg er villig til å lytte og lære og få informasjon, og det er jeg faktisk avhengig av å få god informasjon for å kunne, om jeg faller ned på den siden, og selge dette inn overfor medlemmene ute. For det menige medlem, folkens, de er ikke veldig opptatt av de tingene her. Og det er de vi er avhengig av for å få det gjennom. Så jeg ser veldig frem til den populariserte informasjonen som skal komme ut om en måneds tid. Det vil være veldig viktig at den er lettfattelig og tydelig, som peker faktisk «what's in it for me», som det heter på godt norsk. Det menige medlem ute skal ta dette til seg og akseptere det før dette faktisk kan bli noe av. Takk. Takk til Arnfinn. Viktor er den neste som får ordet. Landsmøte. I går så var det en forbundsleder som snakket om viktigheten av samarbeid. Det var en annen forbundsleder som snakket om det forbundsløse LO. Og da er det jo nødvendig for meg å trekke frem at samarbeid er jo viktig. Så har vi fått en konstellasjon som heter LO Finans, som faktisk går på tvers av to forbund for å få til løsninger. Det er en løsning som henger litt i lufta, men det er en løsning som virker. Et annet poeng er at LO som merkevare har stor betydning for små enheter. Vi bruker LO for alt hva det er verdt.
og det blir en del små grupper innenfor det nye forbundet. Vi kan i hvert fall sterkt si at LO Finans har vært en merkevare for oss som virker. Så når man nå skal velge navn, så håper jeg at man lærer noe av dette, og at man setter LO foran navnet, og da er det naturlig å gå fra Forbundsalliansen til LO-alliansen. Den tror vi på. Takk til Viktor. Heidi neste, og deretter Jarle. Forbundsleder Bjørn, landsmøte. Nå følte jeg meg rett og slett forpliktet til å gå og si noe, for i Agder og Rogaland har vi hatt et veldig bra samarbeid. Vi begynte veldig tidlig, vi var vel det første ut, og vi ble veldig fort enige om å ha en styringsgruppe som vi kalte, da var vi triforbund. Og vi hadde faste møter, ikke hver måned, men annen hver, og jobbet gradvis. Så kom Industri og Energi, og vi hadde møte med dem, og det gikk knallbra. Men det vi hele tiden har fokus på, som vi synes er veldig viktig, det er vi skal gå ut i fellesskap. Med den storsamlingen som Bjørn nevnte, så skal vi gå ut og ha samme informasjon, enten det heter Postkom, arbeidsmann, transportarbeid, industri og energi. For det har vi tro på at det er det viktigste at vi har felles informasjon og opptrer som en enhet. Og opplevelsen som jeg med deg av de hovedtillitsvalgte som har vært med i dette her, så har jeg en opplevelse av at de er veldig for at vi skal bli et forbund. For vi har tro på det at det, til større vi er innen de LO, til større slagkraft vil vi få, og til mer synlige vil vi bli. Så jeg tror jeg kan si for Rogaland, Agder og Rogaland etter meg, av og til blander jeg de, at vi er i alle fall med, og vi har planene veldig klare nå, frem til storsamling, som skal være fra 10. til 12. oktober nå i år. Takk. Takk. Takk til det, Heidi. Etter Jarle så er tallista mi tom, så da oppfordrer jeg de av dere som ønsker ordet til å tegne dere nå under Jarle sitt innlegg. Landsmøte, forbundsleder og Bjørn. Bjørn var inne på det i forhold til Agder Rogaland. Jeg synes vi foreløpig har kommet et godt stykke på vei, så Heide sier vi har to samlinger. Har vært veldig bra, og jeg oppfordrer faktisk de andre kretsene til å snarest mulig gjennomføre fellessamlinger, for tiden går. I løpet av våren så skal vi ta stilling til dette her. Jul nærmer seg og så videre, så jeg oppfordrer dere snarest mulig få fellessamlinger, så vi vet hva de andre står for, andre forbundet, sånn at vi på en måte i fellesskap kan på en måte mene noe i forhold til dette. Takk. Da gir jeg ordet til Nils. Forbundsleder Bjørn, landsmøte. Skitt i Norge, leve Toten, sa stortingsmann Andersen. Men i denne saken så må vi vel se litt utover Toten, selv jeg som er totning. Men det var vel nettopp det som var litt problemet i sluttfasen til forbundet. Vi så litt for snevert. Det ble litt, skal liksom kontoret ligge igjen? Skal det ligge i handelsbygningen på Gjøvik? Nei, sa jeg. Det må jo ligge på Kapp, der jeg er ifra. Vi må utenfor denne der diskusjonen og debatten der. Og jeg mener det, at det er noe besvenærende ved denne her tanken her. Odd Christian sa det på Gardermoen, at det en fra kretsen kanskje kunne jobbe på et regionskontor
et eller annet sted i Innlandet med lov- og avtaleverket, medlemspleien, det indre organisatoriske, mens da en annen en har partsforholdet mot posten. Det må da være en styrke. Veldig viktig at vi får utvikle en regional organisering i et nytt forbund. Men det viktigste, det er politikken. Påvirkningen mot det politiske apparatet blir mye, mye sterkere med 131.000 medlemmer. Så kan vi si der vi i Postkom, vi har jo et tillitsapparat, et lokalt tillitsapparat som er gull verdt. Vi kan ikke miste det. Vi skal ikke miste det. Vi skal dyrke det. Og vi skal forsterke det i et større forbund. Takk. Takk til deg, Nils. Det er gode grunner for at mange er glad i det. Jeg har ingen flere på min talliste, så hvis dere ikke benytter muligheten nå å rekke hånda raskt i været, så da gir jeg ordet til deg, Bjørn. Aller først takk til alle dere som kommer med vektige innlegg. Dette er flotte innspill. Selvfølgelig er jeg veldig glad for at det gjennomgående er oppslutning om både om prosessen og om ideene som ligger bak alliansen. Det fører kanskje for langt å gå inn på alt som er sagt, men jeg har lyst til å kommentere noen viktige punkter. Erling var innom dette med tariffavtaler på samme arbeidsplass med forskjellig innhold. Og dette er jo en utvikling som kommer hos dere, men det kommer mange andre steder også. Det er en del av den utviklingen som preger et moderne arbeidsliv. Så den fordelen som Erling ser med muligheten for å sette oss ned og begynne å sammenligne og begynne å diskutere hvordan utvikler vi totaliteten bedre, den vil gjelde bredt i et samlet nytt forbund. Det bekrefter at ideen med å se over gamle grenser, det er riktig. Terje, vi har diskutert før, og det kommer vi til å fortsette å gjøre, og jeg er veldig glad for at vi på mange måter nå begynner å se det samme. Vi ser lokal utvikling. For det er helt sikkert sånn, og det er også det som Nils var inne på helt til slutt her når han begynte å snakke om regional utvikling. Vi må utvikle apparatet ute, det må vi utvikle lokalt og regionalt. For landet er for forskjellig, og utgangspunktet i de fire organisasjonene er for forskjellig. Og når jeg sier at vi må utvikle det der ute, så er det nå i første omgang. Det vil si etter en sammenslåing i juni 2013, hva som eventuelt måtte skje inn i neste generasjon, det er for tidlig å ta stilling til. Og det er det da ungdommen som skal ta stilling til. Men jeg tror det faktisk er viktig, og der er Rogaland og Agder et godt eksempel. Når dere får snakke dere sammen lokalt, så hvit er ikke vindu, det heter så populært i fotball, når det på en måte er et sånt lite tomrom, så vil det eksistere et vindu noen år inntil et forbund får samlet seg. Og hvis lokalapparat i fellesskap finner fram til gode mønstre, så skal det mye til for å endre det. Her er det en mulighet. Men som sagt, nennsom styring kommer alltid inn. Og det er sagt mye positivt om å stille opp i prosessen som kommer nå. Og jeg tror nettopp det å stille opp i prosessen gjør at isen kommer til å vise seg å bli tjukk lenge fram, Judith. Det tror jeg. Og da konsentrerer vi oss om skjæra. Og
veldig glad for støtten som Gaute så utvetydig kommer med. Og da følge opp det han sier om ungdom. Ja, vi skal inn i en høringsprosess nå. Og det klart, i en høringsprosess så kommer det ut et forslag om vedtekter. Hvordan et samlet forbund kommer til å sette pris på, håndtere, plassere og gi tillit til ungdommen. Det kommer også til uttrykk i vedtekter. Så les dem nøye og se om de er gode nok til å lage de strukturerne som plasserer ungdom inn på sin rettmessige plass i et nytt forbund. Og Morten, det første gangen jeg bekymret for Østfold. Det bruker jeg aldri å være, for der ordner det seg alltid. Men jeg deler din bekymring, så dette skal vi se på. Når det gjelder hyttene, så er jeg ikke like bekymret. Jeg skal ikke fortelle fra høringsdokumentet, men jeg kan si det at da det ble formulert et brev fra feriekomiteen i Postkom om med et forslag til hvordan dette kunne organiseres i fremtiden, så var det ingen som protesterte da dette ble lagt inn uten endringer som et forslag i høringsdokumentene. Må få lov til å være litt kryptisk. Ja, oppfordringen til Jarle, jeg kan bare støtte den. Det en veldig viktig del av det videre løpet nå, at det lokale samarbeidet fungerer godt, kommer i gang, og det imponerende å se hva Rogaland og Agder gjør for å opptre felles. Med det så skal jeg bare igjen få ta anledningen til å ønske dere lykke til videre. Og så skal vi sammen jobbe fra og med den 20. september til å gjøre dette til en bred prosess, hvor medlemmer faktisk opplever at de har fått vært med på å forme modellen for den fremtidige forbundsalliansen. Takk. Før takk Bjørn for presentasjonen, så har jeg behov for å dele noen tanker med dere. Jeg ville Postkom. Jeg ville at vi skulle danne et større forbund, først og fremst for postansatte, Postbanken sine ansatte, for 15 år siden. Jeg var overbevist om at vi kunne gjøre en bedre jobb samlet enn det vi kunne gjøre hver for oss. Det har også ettertida vist oss var riktig. Jeg ønsket meg forbundet, og som D-erling så var jeg skuffet. Det var først og fremst den følelsen jeg hadde når forbundet bokstavlig talt kullseilte. Jeg husker veldig godt overskrifter som Posthornet laget den gangen. Alle sa det var riktig, og så la de det ned. Når det gjelder forbundsalliansen, så har du sagt det, Bjørn, men jeg synes det er viktig å understreke det. Ingenting er bestemt per i dag. Det nå vi starter på prosessen fram mot beslutning. Det den som begynner nå. Det den vi starter med på mandag når landsmøtet er over, og vi har kommet hjem tilbake igjen til de medlemmerne vi representerer. Det da vi starter høringsprosessen. Det da vi skal bidra til å få i gang diskusjonene, vi skal få tilbakespillet på hvordan ser dette ut for oss som medlemmer i Postkom. Det da vi skal bearbeide alle de innspillene. Vi skal bearbeide de internt i de respektive forbundene. Vi skal møtes forbundene imellom. Vi skal gjennom dialog, kanskje noe som på et tidspunkt ligner på forhandlinger, utforme det som skal bli det framtidige felles forbundet for alle medlemmer i dagens fire forbund. Og det da vi skal ta prosjektet og forslagene og konklusjonene inn i det besluttende organet. Det da vi skal ta det inn i forbundsstyret og landsstyret. Og det da landsstyret skal trekke sin konklusjon om at dette skal samtlige medlemmer i Postkom få lov å si mening om gjennom en uravstemming. Og det da
Vi som tillitsvalgte, hele det korpset som sitter her, må ha gjort den jobben som dreier seg om at medlemmene er i stand til å si si mening om det som ligger på bordet. Det er da det er viktig at vi får høy oppslutning i uravstemminga, og at vi får den beslutninga som et stort flertall av medlemmene i Postkom vil gi uttrykk for. Og som jeg sa, det er nå eller på mandag vi begynner det arbeidet. Lykke til, alle sammen. Bjørn, takk for presentasjonen, takk for arbeidet du har gjort, og takk for arbeidet du kommer til å gjøre.